Let's for four guys. Alright, this time let's not fucking lose like idiots. Stå stilla. Sök en hila. Ja. Mjad. Första hucke. Bruh. Ja, aj. Hej det för det här, Vanessa. Deja vu. Hvor lenge? Hva er det? Bare legge så bare det. What the fuck? Fikk du egentlig healing i det? Ja, overraskende så nok. Jeg tok kjølmord. Hva faen? Evil fikkens på det. Oi. Du er diskrekt, du. I'm so mad! Ah! I just wanna scream! Ah, fuck Jordan, I am... Vi ble absolutt voldtatt.